På Romerike leter store styrker fra politiet og Røde Kors etter en 12 år gammel jente som ble meldt savnet i 19-tiden i kveld. Det er også satt inn helikopter i søket. Politiet sier de ikke har noen indikasjoner på at det har skjedd noe kriminelt, men jenta er utviklingshemmet og det er svært uoversiktlige skogsområder der hun ble borte.